Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Bonanza! Det synes jeg en utrolig bra serie, men altså, det jo da altså, noe som jeg synes kunne gjort vært bedre da. Altså, ikke skuespillet, men sånn som det skyting da, så, ikke sant, det jo, altså, jeg vet at det skuespillere, og det ikke, altså, det ikke... Det ikke på ordentlig da, altså det ordentlig, ordentlig skuespillere, men det ikke, ikke sant, når folk blir skutt, ikke sant, og så i den scenen her da, så det ikke på ordentlig. Men ikke sant, det som med det at når man lager episoder til en serie, og man lager filmer, ikke sant, og så det, og hvis, ja, og så det da, hvis det da skyting, sånn som det i denne serien her, i flere av de episodene i denne scenen her, så skal det jo se ekte ut, og blant annet i en episode som jeg har sett i dag, ikke for første gang da, men som jeg har sett den i dag da, det var lenge siden, det er ganske lenge siden sånn sist, altså før i dag da, en episode som heter The Bloodline, så er det en scene hvor det en som blir skutt inn i en sånn butikk, og det jeg vet jo at han blir ikke skutt på ordentlig, men det noe med det at det skal jo se, ikke sant, det noe med det å få det se ekte ut, ikke sant, og det hvor er det han blir skutt, du ser jo ikke noe merke, eller det ikke noe sånn, ja, ikke sant, altså selv om det ikke det jo en episode, og det han skuespiller, og alle i denne scenen her skuespillere. Men det noe med det at når det skyting, og ikke sant, noen blir skutt, ikke sant, så skal de som er skutt, ikke sant, det, ja, i hvert fall jeg da, mener jo at det skal jo se ekte ut. Det skal jo faktisk se ut som om de blir skutt da. Men, altså, bortsett fra at jeg synes det kunne vært gjort det kunne blitt vært gjort en bedre jobb da med at, ja, det enkelte ganger hvor man ikke, altså, de ser ikke hvor er han, vet ikke om det er skutt, eller hvor er det, ja, man, at det kunne vært gjort en bedre jobb da, med forhold til, ja, at det, et eller annet kunne vært gjort slik at, ja, at det kunne vært gjort bedre da, altså når folk blir skutt da, i denne serien da, så de spiller bra, og liksom, ikke sant, det blir ikke sånn da, men de liksom, ikke sant, når man blir skutt, ikke sant, så det gjør vondt, ikke sant, ikke at jeg har opplevd det, men jeg ville forestille meg at det gjør vondt da, men, og de spiller bra, de som blir skutt i denne serien, men det at det merke, altså det kunne vært gjort noe bedre med at man da ser, ja, der ja, ikke sant, der ble jeg helt med skutt, ja, ikke sant, ja, det kunne vært gjort bedre, men bortsett fra det da, så, altså, dette en utrolig klassisk serie, altså. Den første episoden, den kom i 1959, og den siste episoden, den kom i 1972, fordi at det han som spiller Hoss Cartwright, som da spilt av Dan Blocker, han gikk bort i forbindelse med en galleblære operasjon. Han gikk bort med under operasjonen, eller et eller annet sånt, jeg mener det et eller annet sånt jeg finner ut av om han. Og da ble det bestemt at de ikke skulle lage flere episoder av Bonanza. Jeg mener det sånn jeg finner ut, ja. At det er det. At det jeg finner ut om han som spiller Hoss Cartwright, og at jeg også finner ut at de har bestemt seg for ikke lage flere Bonanza-episoder. Men uansett da, de som har blitt laget da, det er utrolig klass, jeg synes det er et veldig klassisk preg over serien, altså, det vil jeg virkelig si, altså, det synes jeg, og det er en utrolig bra serie, jeg synes det, altså, jeg synes det, gjerne kommentere i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere har sett Bonanza, eller driver og følger med på Bonanza, om dere har da denne boksen her. Ellers er det jo da, det går jo an å få kjøpt, dette er jo ikke alle episodene.
Tror jeg da. Nei, det det ikke. Jeg tror i hvert fall ikke det, for jeg mener jeg har sett at det en større boks enn dette, og det da sannsynligvis alle episodene. Fra den første til den siste. Så jeg gjerne kommenterer i kommentarfeltet under denne videoen, hvis du eller dere har den boksen med alle episodene. Jeg mener jeg har sett det, ja. Ja, som en større boks enn denne. Eller om du eller dere har en favorittepisode med Abonanza, eller med Abonanza, Abonanza, ja, med eller Abonanza. Eller om du eller dere i det hele tatt liker å se på Abonanza. Jeg vil gjerne vite. Men det opp til deg og dere, eller du eller dere. Det det. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.